Jeg kan fortelle litt om et bystrategiarbeid i Gjøvik, som vi har kalt her titlen «En nødvendighet for felles innsats i samme retning». Jeg er da seksjonsleder for plan og trafikk i Oppland. Vegvesenet har jo da omorganisert seg litt igjen, som seg hører og bør, så nå er vi på en måte samlet rundt i fylkene igjen. Bare helt kort, transportpolitikken i byer og tettsteder. Altså dette her står veldig mye fint i stortingsmeldingen, altså NTP-en vår, i den forrige gjeldende, om transportpolitikk i byområdene. Og regjeringen har store ambisjoner, altså bedre miljø i byene, stimulere til tiltak som begrenser personbilbruken. Klimagassutslipp er selvfølgelig med her, kollektivtransport, satsing på det, universell utforming og helhetlige virkemidler i byene, også det med samordnet areal- og transportplanering, da, som jeg skal si litt mer om, og sykkel selvfølgelig. Gjøvik er da selvfølgelig en sykkelby også. De fra Arendal har vært gjennom denne her, den må alle ha, det er obligatorisk lesning. Transportetatenes forslag til ny nasjonal transportplan, her står det veldig mye fint, men så kommer det liksom an på, kommer vi videre? Altså, vi må litt bort fra bare fin retorikk, som vi alle er enige om, og så må vi prøve å få gjort noe. Noen gode grunner for at vi har startet med bystrategien, og dette er jo ikke veldig ulikt mange andres gode grunner. Skape en mer attraktiv by. Miljøvennlig byutvikling er bra for næringslivet, har vi hevdet vi her, og det er veldig bra for menneskers hverdag. Hvis vi har forestand en byprosess, så bidrar det til samspill, felles syn på utfordringer, og økt forståelse for hva man kan få til i fellesskap, hvis man tenker sammen og tenker tiltak innen areal og transport samtidig. Samhandling er absolutt behov for å øke, i hvert fall har det vært sånn i Gjøvik. Og vi mener og har hevdet hele tiden at det gir klart økt gjennomføringskraft ved at vi reduserer konfliktnivå og effektiviserer både prosess og beslutninger. Og at det er gjennomføringsevnen for helhetlige areal- og transportløsninger som vi helst vil få til her, da. Men vi mener at samarbeid er veldig viktig, og vi har jobbet mye med erkjennelsen om at man ikke kan løse alle utfordringer alene. Det går ikke. Og vi må forplikte oss til samhandling. Men også nå ut med dette, nå er dere profesjonelle på dette her, ikke sant? Men vi har jo vært da i dialog med som også mange med folk som ikke har noe sånn særlig følelse av dette her, og hvordan nå ut med dette budskapet. Det er kanskje litt teoretisk og litt abstrakt og lite teoretisk, og så passer det jo aldri helt akkurat her hos oss. Men vi har vært litt heldige i Gjøvik for så vidt. Altså Gjøvik er jo da, dere kjenner jo til Gjøvik i Oppland alle sammen, For som Alf Røysen en gang sa, så har jo alle et søskenbarn i Gjøvik, og det gjelder jo også dere. Så dere er godt kjent. Men dette er altså en by da, som ligner jo på veldig mange andre byer i Norge. Mellomstore byer, kaller vi det vel her i Norge. 30 000 innbyggere, masse tung industri i dette bybildet i hvert fall, helt inne i sentrum. Og så er det noen sterke barrierer med både en riksvei 4 med mye trafikk og en jernbane. Men grunnlaget for at vi skal jobbe med areal- og transportstrategi for Gjøvik, den var absolutt til stede. Fra veldig lite aktivitet i sentrum, så den gamle gode gågata som det myldret mennesker i for 50 år siden, der er det ikke en sjel. Men vi har derimot et blomstrende kjøpesenter i utkanten av sentrum, og så har vi flere andre da, trekkplaster litt sånn utenfor Alfarvei. Men så har vi Opplands mest trafikerte veier. Fra Arendal her så var 15 000 liksom, da begynte det å korke seg litt, mente dere. Vi har også det, fra 15 til 20 000, og 20 000 på et par sentrale fylkesveier. Mer trafikk på fylkesvei i Oppland nå, etter forvaltningsreformen, enn det er på riksvei. Dette er ganske normalt da, i sentrum, og det er biler i retninger, begge retninger overalt. Vi har Region Østs laveste sykkelandel, og det er dokumentert. Vi har mange nedslitte gater, og vi har mange utdaterte grøntarealer. Og så har jeg da blitt i Gjøvik, i hvert fall ble de før, for 2 år siden ble de veldig sure når jeg sa at her har vi hatt mange år med noe fraværende vilje til å styre arealene, og at her har vi en situasjon hvor alle initiativ er gode initiativ. Og så er det veldig vanskelig å oppdage noe satsing på andre transportmidler enn privatbil i Gjøvik. Og som dere, altså vi forventer en sterk befolkningsvekst og vekst også i byene våre, selv om Oppland ikke akkurat er preget av et heftig befolkningsvekst, så vet vi at det kommer til å stige i Gjøvik og Lillehammer, ingen andre steder, men i byene, der får vi vekst. Og trafikken er den enkeltfaktoren som har størst betydning for kvaliteten i norske byer og tettsteder. Og så har vi presentert dette her da, for å på en måte illustrere at det er andre måter enn å sitte i hver sin bil.
Det er jo gamle illustrasjoner, men de har funket fint på Gjøvik. Kanskje ikke har sett dem før. Og når det gjelder organiseringen, så må dere ikke lese dette her, men det som er veldig viktig, og som det er presisert av andre også i dag, vi må ha med de viktigste partene, og vi må ha med tungt kommunen, helt klart, og vi har ordføreren med hele veien her i styringsgruppen, og arbeidende alt mulig mann innimellom styringsvervene sine. Vi har også med fylkesordføreren her. Etter hvert har han blitt avløst av en annen framtredende fylkespolitiker. Og vi har med sjefen for Statens Vegvesen i Oppland. Og vi har med næringslivet. Næringslivsforening er tungt med og har vært med hele veien. Veldig ivrig. Og så har vi gjort masse fagjobb med en drivende, dyktig prosjektleder som heter Paul Berger, som er her i dag. Og han skal fra nå bare jobbe i Oppland. Har noen av oss ønsket oss i hvert fall. For vi skal hjem på gårdøst på andre byer også. Så har vi selvfølgelig brukt litt konsulentbistand og så videre. Vi har vært litt opptatt av dette med prosess, på grunn av at vi har følt at det har vært behov for en modningsprosess hos deltakerne, næringsliv, interesseorganisasjoner, kommunen for så vidt, og fylkeskommunen, og kanskje oss selv også. Og vi har jobbet mye med felles mål og utfordringer og muligheter, og det har blitt 4 ganske store samlinger ut av dette her, over 2 år. Og vi har jobbet med at det er noen erkjennelser knyttet til transport. Det har vært stor trafikk gjennom sentrum. Behov for trafikkstyring, skal vi kanskje begynne å tørre å styre litt? Og kan vi kanskje prioritere noen trafikantgrupper på bekostning av noen andre? Behov for å jobbe med parkeringsanlegg, og tenke litt langsiktig på både Riksvei 4 og Fylkesvei 33. Da. Fylkesvei 33 er da arven som fylkeskommunen fikk med seg, som det er mye trafikk på. Og så er det helt klart behov for bedre kollektivtilbud. Når vi startet dette her, så var jo det første tiltaket, det viktigste med hele dette her for noen, det var å få lagt denne Riksvei 4 som nå i dag går gjennom sentrum, få den i tunnel, så er alle problemer løst. Så vi har brukt litt tid på den og dokumentere hvordan folk reiser til og fra. Andre litt mindre type tiltak enn å bygge en tunnel til 1 milliard kroner, har vært å kanskje legge dagens Riksvei 4 bygge ned litt i bakken, legge kulvert, bygge over den. Det kunne jo kanskje vært en mulighet. Og så har vi jobbet selvfølgelig mye med dette her, å gå fra denne tradisjonelle veien litt ute i periferien, til å lage litt mer gatepreg på en god del veier. Men vi har tenkt en sånn skrittvis utbedring, mot et bedre samfunn, av transportmønstret vårt. Med dette er Riksvei 4 som går gjennom byen her i dag. Så vi har sett for oss at vi har en innkjøring her i nord, som man slipper, som man må gjøre i dag, når man skal til ulike steder i Gjøvik, så man liksom kjører gjennom sentrum her og snirkler seg litt gjennom. Så man kommer fra nord, så man også gjennom sentrum før man skal til nord igjen, og tilsvarende er det egentlig sør. Så vi har sett for oss noen enkle nye lenker, inn til byene. Tilgjengeligheten til byen vil være fortsatt god, men det er ikke nødvendig å kjøre fram og tilbake gjennom sentrum. Så vi har kikket litt på det. Og vi har jobbet mye med, og næringslivet har også vært veldig ivrig her, på at her skal vi få på plass flere boliger, bedre næringsutvikling, så er det viktig å tenke større helhet. Det er viktig å tenke utvikling av byrom, og utvikling av gode forbindelser knyttet til gange, sykkel og grønt. Så vi må ta tak i det grønne selvfølgelig, og dermed har vi laget noen fine grønne illustrasjoner på hvordan man kan tenke seg å bevege seg via disse grønne kanalene dere ser på kryss og tvers her, uten at man nødvendigvis må kjøre bil, som man gjør i dag, og man skal på butikken 300 meter lenger unna. Feil knapp. Vi får av og til litt hjelp av nasjonalpressen. Dette stod i Aftenposten for et sted, for en års tid siden kanskje litt mer. Tiden går fort. At sted er viktigere enn lønn. Altså, vi er veldig opptatt av dette. Vi har vært veldig opptatt av å bygge opp under attraktivitet. Altså, hva er egentlig det for noe? Næringslivet er veldig opptatt av å trekke til seg kompetent arbeidskraft. Men det å bygge et godt sted, et bra sted, et attraktivt sted, viktigere enn lønn. Og av og til så får vi også veldig stor drahjelp av andre. Her er Riksantikvaren, og her er Terje Moe Gustavsen, min sjef, som sier her for litt siden, her må vi ta byen tilbake fra bilen med nasjonal satsing.
Og dette har vi selvfølgelig brukt for det det da er verdt i denne jobben her. Vi mener at nå har vi fått til et samarbeid om samordnet areal og transport. Vi har lagd en overordnet areal- og transportstrategi, og vi mener at det bidrar da til den samhandlingen som vi trenger, og det at vi skaper en mer attraktiv by og region, og så gir denne strategien helt klart viktige føringer for både NTP, for kommuneplan, kommunedelplaner som kommer og er på gang, og for handlingsprogram selvfølgelig for fylkesvei og for sykkelbyprosjektet inn her. Så dette må henge sammen, og strategien er bygd rundt dette her. God kontakt med Mjøsa, konsentrert byutvikling, sterkt sentrum og miljøvennlig transport. Ikke noe sånn revolusjonerende, men det å... Altså, vi har brukt to år på å bli enige om dette her, altså, og det har vært helt nødvendig. Vi har en ordfører, veldig ivrig og dyktig ordfører, som har vært med oss hele veien, og som har vært i pressen en haug med ganger, blant annet her, hvor han presenterer da en ny byplan som har vyer for langsiktig og god utvikling, som bygger opp under nasjonale og regionale målsettinger. Samtidig så sier han at vi må bli konkrete. Vi må bli konkrete. Vi må si helt konkret hva dette her skal være for noe. Og vi har selvfølgelig jobbet litt med det også. Og erfaringene er, som andre har sagt her før i dag, så jeg skal ikke dvele med det, men eierskap og forankring er veldig viktig. Og så har vi gitt da ulike næringsliv, for eksempel har fått egne oppgaver, deltemaer å jobbe med her, som har brakt inn i jobben. Kommunen har fått sine jobber, og så har alt dette blitt smeltet sammen. Vi har fått erkjennelsen av at her må vi ha en skrittvis utvikling, her får vi ikke til alt på en gang. Og vi har også forpliktende avtaler som binder opp alle fire hovedpartnerne. Så hvis vi har en felles visjon, et tverrpolitisk forankret visjon, og det har vi fått til her, den må stikke dypt. Altså denne her mener vi nå står så sterkt, at selv om vi hadde et valg her, vi var litt engstelige for hvordan dette skulle gå, men jeg tror ikke det hadde spilt noen rolle, for fra høyre til venstre siden var han veldig enig om å stille seg bak visjonen vår og det vi skal frem til. Vi mener også at det er mye lettere å si nei. Altså av og til må man si nei til noe. Det er ikke alle initiativ som er gode initiativ. Ny rar arealbruk er det lettere å si nei til når man har en visjon. Og i byutvikling er det jo det langsiktige arbeidet som teller selvfølgelig. Vi mener at 1000 tipset her, i hvert fall for oss da, så har det vært viktig å dvele rundt dette med attraktivitet. Nå miste denne her dingsen her. Den skaper en mengde av positive assosiasjoner, dette ordet attraktivitet, som det går an å spinne videre på. Og så har vi selvfølgelig det gode transportløsninger, er et av de viktigste kriteriene for denne attraktive byen. Hvis du kan justere litt mens jeg står helt stille, så har det vært fint. Vi mener at vi allerede nå ser endringer i holdninger i kommunen, hos kommunen. De vil helt klart legge bystrategien til grunn for kommende planarbeid når det gjelder det aller meste. Vi blir nå invitert inn på møter som vi ikke ble invitert inn før fra Vegvesen, for å legge grunnlaget veldig tidlig før det utvikler seg til en plan som vi ikke kan godta. Fortetting i og nær sentrum er mye mer aktuelt enn før. Kommunen er pådrivere. Kommunen er også pådriver for å bygge noe på gamle industriområder, som ikke var så lett å si før. Dette er en gammel industriby. Og det er positivitet i forhold til å endre hele parkeringsregimet i byen. Og dette er da ordføreren som sier at Huntonstranda, det er de feteste kommende boligområdene i Gjøvik by. Ligger rett ned ved sjøen vår, Mjøsa. Der er det flishever og mye rart og grå og rare arealer i dag. Men de kan omdisponeres til noe annet, så der har vi en forse. Og vi ser også endringer i holdninger hos næringslivet, helt klart. Færre parkeringsplasser i sentrum er mulig nå, selv utenfor egen butikk. Næringslivet mener nå selv at parkeringsregimet må endres, og at faktisk parkeringsavgift, jo, det er ikke så gærent det. Her er det senterlederen på kjøpesenteret, som nå absolutt ikke avviser en parkeringsavgift utenfor kjøpesenteret sitt. Og dette er helt nye toner. Dette hadde vi ikke i nærheten av å være her for to år siden. Hva er viktig nå? Jo, vi må skape diskusjoner rundt ulike løsninger. Vi er enige nå om mål og retning, og så må vi vise gjennomføringsevne og hvordan klarer vi nå det da.
Vi må i hvert fall passe på at vi prioriterer nå på både kort og lang sikt, og prioriterer hardt. Og strategien selvfølgelig handler om å se sammenhengene og beholde retningen og målene, da de ulike tiltakene de kan jo endres underveis. Og samhandlingen krever et fast samarbeidsorgan, det har vi, og formaliserte avtaler har vi. Og så vet vi det at hvis vi skal få til dette over noe sikt, så må vi gjøre noe nå. Vi kan ikke vente nå i mange år med å gjøre noe som helst. Vi kan ikke bare surfe nå på en bystrategi, mener vi da, og lage en ny plan som sier omtrent det samme som bystrategien, og så lage enda en ny plan som sier omtrent det samme også. Men vi må gjøre noe nå mens vi får på plass flere brikker. Og vi har rustet opp nå en storgate til en vakker, flott storgate. Fikk gjort i 2011, og veldig heldig med timingen på den, må jeg si. Vi jobber med Gjøvik som sykkelby, og der er det mange små tiltak som det jobbes med. Vi fikk fylkeskommunen til å ruste opp kollektivtilbudet sitt i byen nå fra 2012. Kjempebra at fylkeskommunen heiv seg rundt og fikk til det. To nye ruter og noe høyere frekvens. Veldig bra. Og så bygger vi om deler av hovedgata gjennom byen nå, så ser det ut som en sånn lurvete, forferdelig gate, til en miljøgate. Og vi bygger også nye parker i sentrum, og vi jobber med skysstasjon sammen med fylkeskommunen. Så vi må ta tak i parkeringsregimet nå. Vi må bruke eksisterende gatene litt smartere. Der har vi en jobb å gjøre. Det er mye gater i Gjøvik som kan brukes lurere. Og vi må jobbe mer med å konkretisere nye innfartsveier, mer miljøgate i sentrum, kollektivfelt ut, kanskje inn av sentrum, og nye kryss for med kollektivprioriterte kryss, og så må vi jobbe mer med sykkel. Og så får vi se da, om vi skal bygge om Riksvei 4 gjennom sentrum, og hvilket format da den skal få etter hvert. Finansiering av tiltak. De fra Arendal tok jo dette her så fint. Det er veldig mye fylkeskommunal og kommunal vei i Gjøvik, men vi har en riksvei, og vi har hovedsykkelrute gjennom byen. Hovedsykkelruta går gjennom på kommunal og fylkeskommunal vei, men det er jo riktig det. Altså, her kan vi bruke statlige midler til dette, og det er veldig, veldig bra. Så jobbes vi med gode løsninger for gående, selvfølgelig. Det er egentlig ikke så innmari langt til noe særlig i Gjøvik, bortsett fra på de boligområdene som er plassert da, helt feil utenfor, men de får på en måte klare seg selv, for nå skal vi bygge tett sentrum, et attraktivt sentrum og en attraktiv by. Og så er det ingen som nå lenger snakker om en lang tunnel for gjennomgangstrafikken. Nå er det de små tiltakene som er mer interessante, de vi kan få til noe på skrittvis. Og denne lange tunnelen som vil utløse en KVU, den er ikke så veldig interessant nå. Kanskje kan vi klare oss uten denne svære, lange tunnelen som vi egentlig startet med når vi begynte å diskutere der. Så det var det, Gunnar. Avslutter med det her. Ny Gjøvik tar form fra februar i år, lørdag, hvor Paul Berger og ordføreren var ute som sånne utbredt spiker. Og snakket om Gjøvik, fikk forsida selvfølgelig, og midtsidene, en fin omtale, og vi har hatt mange gode omtaler, og det er også veldig, veldig viktig å få til for å forankre dette også i befolkningen. Takk!